Da var det bolk 2 i temaet «Forsvare troen? Spørsmålstegn». Og vi sluttet forrige time med å, jeg prøvde meg som å lage et slags bilde av en slags leisituasjon, der du liksom i løpet av noen få minutt skal liksom gjøre rede for en hel verdenshistorie og troverdigheten av den, mens noen bare står og lager ekle regler mot deg liksom tilbake. Og da er det fristende å gå i felle og si, sånn som dette her, «Ja, ja». Mulig, ting, mulig at ingenting av det jeg tror på kan forklares eller bevises. Men, jeg tror det bare jeg da. Det er feller mange ønsker at du skal gå i. Kjære Jesus, vær her fortsatt med den hellige ånd. For navnet ditt skyld. Amen. Og så kan vi da sitte der, vi enkle og av og til litt skjønne religiøse. Liksom. Vi viser vekk en slags klump for oss selv, som blir sånn dumme og rare og gamledags og alt mulig sånn. Det blir litt sånn som i avisen Dagen her for bare noen få dager siden. Her er det et bilde av en sak som lå ute på dagen.no 16. april i år. Her er det bildet av russepresident Joar Helgaas. Han er president for ca. 500 kristenruss i Norge nå. Og han skriver til avisen Dagen og sier «Troen min er hverken uopplyst eller fordomsfull». Han har nemlig lest Elin Sebjørnsen sin artikkel i Bergens Tidene, der hun skrev om religiøse generelt faktisk, men særlig kristne. Og her et bilde av den saken der, som stod da i 13. april i Bergens Tidene, så stod denne saken her, fint bilde av Elin Sebjørnsen, en dame på cirka min alder ser det ut som, med overskriften «Religion er gammeldags». Og så er under titelen «I en multikulturell nasjon er det håpløst gammeldags å tviholde på kristendom». Så fortsetter hun. «Religiøs tro og praksis følges omvendt proporsjonalt av utdanning og opplysning». Det er vel egentlig en fin måte å si at kristne er teite på. Eller noe sånt. Når utdanningsnivået går opp, går antallet troende ned. Skriver Elin Sebjørnsen i avisen Bergens Tidende 13. april 2021. Hun er forresten religionslærer på videregående skole i Norge. Fiffi. Elin Sebjørnsen videre da, religionslæreren, ser ut av meg at Torbjørn Egner, du ikke kjenner han? Er like viktig som Moses og deg. Og jeg siterer videre, kardemommeloven er både like viktig og like riktig. Å være grei og snill og ikke plage andre er allmenne verdier. Læreren i språk, samfunnsfag og religion og etikk fortsetter, og jeg siterer, ordrett, dagens unge er mindre skeptiske til innvandring og har mindre grad enn ellers i samfunnet fordomsfulle holdninger mot kjønn og seksualitet. Det er derfor en god trend når vi ser de unge også er mindre troende og religiøse. Det gir håp om enda mer mellommenneskelig forståelse og aksept i en verden som sårt trenger akkurat det. Sitat slutt. På dette svarer altså en 18-åring som er president for en del hundre russ i Norge akkurat nå. Og det er forresten akkurat deg, den alderen der, det kunne vært elever da til Sebjørnsen nå. Kanskje noen er det, for alt jeg vet. Det er på dette han svarer. Det jeg tror på er hverken uopplyst eller fordomsfullt. Han tilbakeviser påstandene med fakta og saklige argumenter, og mot slutten av innlegget så sier han sånn. Det er sjokkerende at en religionslærer i videregående skole framstår så blottet for kunnskap rundt hvilken positiv drivkraft gudstro har vært for framveksten av allment helsevesen, utdanning for alle og norsk læringsliv. Næringsliv, i jubilant Hans Nilsen Hauges ånd. For i år er det 250 år siden Hans Nilsen Hauge ble født. Godt sagt, synes jeg, av russepresidenten. Hva hindrer unge mennesker i å tro på Gud? Og da vil jeg si en soleklar faktor i Norge. Jeg kan ikke snakke for resten av verden, men en sånn ultratydelig faktor i Norge som gjør at det som er til hinder for at unge mennesker vil tro på Gud. Det er ryktespredning om kristne, som jeg kaller det her, der kristne blir fremstilt som dumme, dømmende og umoderne, eller sånn som det innlegget akkurat viste til.
der på en måte omdømmet blir brutt ned, så du kjenner på en måte at vil jeg henge med de der idiotene? Nei, jeg tror ikke jeg vil det. Det, mener jeg, hindrer mange unge mennesker i å tro på Gud. Det på en måte en slags, det en dum ting å gjøre, på en måte. Jeg mister ansikt og muligheter, på en måte, eller hver. Det en stor undersøkelse, det faktisk den største undersøkelsen som meningsmålingsinstituttet Barnagrupp noen gang gjort. Det en kristen, amerikansk kristen meningsmålingsinstitutt som har gjort tidens største undersøkelse for alderen som logosalderen på en måte med sikte mest på, 18-35 år. Og den undersøkelsen heter for The Connected Generation, den tilkoblede generasjonen. Og den undersøkelsen svær altså. Det over 15.000 18-35-åringer ifra 25 forskjellige land som var med i denne intervjurunden. Det på 9 språk, det 50-50 kvinner og menn, det fra alle verdensdeler, og det 15 ulike religioner og livssyn med. Og da spør de om alt mulig som har med 18-35-åringer sitt forhold til religion. På alle slags mulige måter. Det en kjempesær undersøkelse. Avisen Sambandet, Indremisjonsforbundet sitt blad, det første nummeret i 2021, det har en sånn cirka 10 sider der de dreier ut noen av hovedverdiene og, av undersøkelsen og presenterer de. Veldig interessant å lese. Av europeiske land som med i undersøkelsen, så det Storbritannia, Tyskland, Spania, Østerrike, Schweiz og Romania. Så det la oss for hele verden, som sagt. 25 forskjellige land. De store kjennetegnene som trekkes ut av 18-35-åringer i hele verden på en måte, det som går igjen at de engstelige. De skårer enormt høyt på engstelighet. De engstelige både for nære problem, altså ting, relasjoner sånn helt nære i det dagligdagse, men også for globale frykt. Det som ikke måte på. Det noe å engste seg for overalt på en måte. Og det et av de store kjennetegnene. De engstelige, og det andre de ensomme. Og på en måte, det på tross av at de blir kalt for den påkoblede generasjonen, det på en måte som alltid på, ikke sant? Så de ensomme. Kanskje det derfor de ensomme. Men i alle fall, jeg bare har dette her med, og jeg vil anbefale folk, les den. Og poenget med den jo nettopp at det skal være et verktøy for blant annet kristne da. Vi kan være et verktøy for å forstå hvem det jeg snakker til, hvem det jeg møter, hvem folkene rundt meg. Hva det går i? I et av kapitlene i den undersøkelsen så blir det tatt opp barriere, altså ting som hindrer deg ifra å delta i en religion. Og her, som jeg forstått, det ikke bare kristentro det snakk om. Her det snakk om den religionen som foreldrene dine tilhører, eller med vennene dine tilhører. Hva som barrieren for at ikke du tilslutte deg den, og for å gjøre det om til norsk og til kristendom, så kan vi da si, hva som hindrer deg i for å bli med i en menighet? Er du med? Hvis du hadde spurt en nordmann om det da, mellom 18 og 35 år, da snittet da her sier, på topp, den største barrieren til at folk ikke vil bli med i en kristen menighet hykleri. Her står det 32% score. Det vil si altså at folk sier, at jeg tror ikke på de der folkene der. De lever doble liv, eller de sier en ting, men gjør en annen ting, eller sånn. Så jeg tenker avstand til miljøet på grunn av hykleri. For nummer to kommer vitenskap, om du vil. Altså, det går mer på at jeg tror at det en konflikt mellom vitenskap og religion og kristendom. Og så kommer det, rett etterpå kommer lidelse. Og det lidelse både personlig lidelse, altså at jeg har opplevd fæle ting selv, eller at jeg ser det mye lidelse rundt meg i hele verden. Urettferdighet i hele verden. Og så det konflikter. Og det jo det samme der, lokale konflikter og store konflikter. Så poenget mitt med å vise denne her det, at min erfaring at vi snakker nesten bare om at folk ikke kristne i Norge, fordi at de hele, det her med krasj med vitenskap. Det det som det jeg har lært. Jeg vet ikke om det du ikke enig i det, men det det jeg har lært. Det jeg forstår. Sånn forstår jeg problemet i Norge, liksom, at vi tror det da. Det stemmer veldig lite overens med tall, for å si sånn da. Så min påstand altså at i Norge vil de fleste mene at grunnen til at ikke de vil kalle seg kristne et eller annet med vitenskapen å gjøre. Det min påstand. Dette ikke noe tall på, altså. Men det min, sånn, det min magefølelse. At de fleste i Norge som ikke kristne, mellom 18 og 35 år, vil oppgi at det har et eller annet med at vitenskapen har funnet ut at det går ikke an eller noe sånt. Det en gammel bok eller noe sånt. Takk og lov for at du var der forresten.
Altså litt sånn argumentet som den religionslæreren Sebjørnsen sa før i dag. Ikke sant? At det er den type argumentet. Kan ikke tro på gammeldags bok med gammeldags holdninger og vi har kommet lengre i dag og sånn. Men min påstand da, dette er altså min påstand, dette er ikke den barnegruppens påstand. Min påstand er at det er nesten ingen som mener dette sånn egentlig når alt kommer til alt, når du snakker med dem. Når du kommer i snakk med dem, så er det ikke bare sånn at de er sånn et fiffig 3-4 problemstillinger de ikke skjønner. Nei, det er mye mer komplekst enn det. Og det handler veldig ofte om egne opplevelser, lidelser, konflikter og hykleri, altså de andre tingene der. Det er min opplevelse, og det tror jeg er mange andre sin opplevelse også. For det første så viser jo denne undersøkelsen at det er bare 31% som oppgir vitenskap som grunn. Så det er som mitt argument nummer 1. Det er ikke 90% liksom. Og for det andre, når du snakker med folk om deres vitenskapelige tanker, så kommer man ofte inn på helt andre ting. Og dette ser jeg ikke for å disse de som faktisk lurer på ting, men tvert imot for å ta folk på alvor. Ofte begynner samtalen med et eller annet sånn vitenskapelaktig problemstilling, ikke sant? Og i løpet av samtalen, hvis du er åpen for det, så hører du at det var egentlig ikke det de lurte på. Det var bare en måte å si på. Det var et lovlig problem å ta opp, liksom. Og når du begynner å snakke med det, hører du, har du et personlig forhold til det? Er det noe her du lurer på? Og så tar ofte historien en helt annen retning. Så jeg sier ikke dette her at hvis folk kommer med et vitenskapelig problem, så skal du le av dem. Sånn, det er ikke det jeg mener. Men ta dem på alvor og hør om hva er det du egentlig lurer på. Derfor kan du si at de store utfordringene om hvorfor mange ikke er kristne, det vil jeg si for eksempel, jeg kjenner ingen kristne. Altså, jeg er ikke kristen for jeg kjenner ingen kristne. Jeg er ikke venner med noen kristne. Så hvorfor skal jeg bli kristen, liksom? Det er grunn nummer 1 for mange, tror jeg. Bare sånn helt elementært som det. Hvorfor går ikke du med enighet? Nei, hvorfor skulle det? Jeg kjenner ingen der. Sant? Eller, jeg er ensom. Altså, jeg er alene. Jeg opplever, eller som sagt, jeg opplever kristne som er hyklerske. Eller, jeg opplever mye vondt. Og så videre. Mange opplever mye vondt av folk som kaller seg kristne. Og opplever mye vondt i kristne miljøer. Og spørsmål som, hvor er Gud henne? Hvordan kunne han tillate at det skjedde? Og så videre. Dette er de store tingene. Så jeg har sagt her, du kan lure på hvordan universet ble til, men egentlig savner en familie. Det synes jeg var godt sagt. Jeg kom på det helt selv. Du kan lure på hvordan universet ble til, men egentlig så savner du en familie. Eller du kan vite alt om Noahs ark, men likevel være ensom. Er det ikke med? Vi snakker en del om mirakel og under, i hvert fall gjør jeg det, og jeg opplever en del andre å gjøre det, både kristne og ikke kristne. Og mange kristne er lite frimodige angående dette, det der med mirakel og sånn, og helbredelse og sånne spektakulære ting. De kjenner liksom, det er en litt stor mangel på det akkurat i den menigheten som jeg går. Det er en ganske vanlig ting rundt forbi. Og vi kan tenke, hadde det bare skjedd litt mer sånn crazy ting her? Ikke sant? Få litt mer sånn trøkk i lokalet. Mirakel og sånn, så hadde folk strammet til dere. Det er en fort en tanke kristne kan få. Det skjer for litt det her. Action. Bibelen og Jesus selv avkrefter denne tanken og sier det er motsatt. For en person som ikke vil tro på Gud, så er et mirakel alltid noe veldig irriterende. Og for en person som ikke vil tro på Gud og som opplever et mirakel, så vil den personen bruke antageligvis resten av livet på å finne et bevis på at det ikke var et mirakel. Sånn er det bare. Og det er forresten i seg selv et lite mirakel, at noen gidder det, men det er det mange som gidder. Det er sjokkerende å møte et mirakel. Og de fleste har gjort det. De fleste jeg kjenner har gjort det mange ganger, kristne og ikke kristne. De møtte et mirakel, ting som ikke går an. Ikke sant? Vi kaller det for englevakt. Det står på VG og NRK, alle snakker fortsatt om englevakt, når folk ikke døde i ulykker og så videre, ikke sant? Sånn er det. Og da er det noen som kjenner, jeg skal gjøre det jeg kan for å bevise at det i hvert fall ikke var et mirakel. Sånn er det. Men det er noen mirakler som vi kristne ikke orker. Det er noen mirakler som vi kristne ikke orker. Det er for eksempel kjærlighet og familie og tilgivelse. Det skal jeg bare si litt om. Det er ikke sånn helt tilfeldig valgte ord. Dette er mirakler i det norske samfunnet. Kjærlighet. Da mener jeg skikkelig kjærlighet. God gammeldags kjærlighet. Omsorg. Er det ikke med? Eller familie, det at du kan se på noen som bror eller søstre di, eller være mor eller far for noen. Og ikke minst familie som i menighet, og tenke at vi er alle Guds barn, og vi er en familie og så videre. Og tilgivelse, det at du kan ta en person som faktisk har gjort noe galt, og så sier det går an å begynne på nytt. Det går an å komme ut av en ond sirkel til meg også. Det går an å omvende seg.
Det kan å bli venner igjen. Det kan å få tillit på nytt igjen. Dette her mirakler som verden trenger så til den grad, ikke sant? Men det miraklene her, det kommer liksom ikke sånn dumpende ned i fangepokket utenifra. Det ser vi jo. Og på en måte, vi vil heller oppleve et mirakel som blir påført oss på en måte, enn selv å være et. Så folket, dette min påstand da, folket lengter etter det største underet på jord. Og jeg tror ikke de spør etter det. Jeg tror ikke de, hvis jeg hadde spurt dem hvor lengter du etter, så hadde ikke de sagt det jeg nå skal si. Men jeg tør å påstå det for deg om. Og det handler litt om det første jeg sa om kjærlighet, familie og tilgivelse. Folk, alle undersøkelser viser det altså, at folk trenger dette her. Folk trenger noen som ser dem, og som bryr seg, og som forstender dem, og som har omsorg for dem, og så videre. Kjærlighet, familie og tilgivelse. Og da kjenner jeg at, ok, hvis det skal skje, hvis Gud skal få lov til å gjøre det miraklet der jeg bor, der jeg er, så koster dette meg noe. Det skjønner jeg jo. Så hva da verdens største under, jordens største under? Guds menighet. Eller kirken, eller Guds folk, om du vil. Men la oss si Guds menighet. Og da kom jeg på en sang, som kanskje ikke sunget han selv en gang, liksom, og hørte han 8, men det bare en veldig kjent sang. Det en ekstremt kjent sang, skrevet 1942, og han heter sånn, Guds menighet er jordens største under. Det heter sangen, sånn begynner sangen. Guds menighet er jordens største under. Og så fortsetter han sånn. Mens verdens skikkelse i hast forgår, skjønner du ikke det? Altså her nede på jorda her, det som vi ser, det daglige tingene, de varer egentlig ikke lenge, i hast forgår de. Altså, mens verdens skikkelse i hast forgår, er Kristus i all evighet den samme. Og hans rike på sin klippe står. Mens verdens rike stiger og de synker, går kirken mot fullkommenhetens vår. Tenk takk, ganske sånn pompøst skrevet, 1942, av Ronald Fangen. Og Ronald Fangen, han ikke hvem som helst. Han var altså, han født i 1895, og han debuterte som forfatter vel han var 20 år, og har skrevet en haug med romaner og essay og så videre. Og han var formann i forfatterforening, nordisk forfatterforening for eksempel, og han var med å stifte den kristne dagsavisen Vårt Land, som ble stiftet i 1945, så døde han i 1946 i flyulykke, tror jeg. Og han var med i oppstarten av KrF. En enorm samfunnsengasjert mann, dedikert type. Og hvis du slår opp i det norske store leksikonet, så står det litt mer om han, altså om en stor produksjon av store verker. Og så tenker jeg meg et lite sitat her. Hans uredde holdning brakte han i nazistisk fengsel som den første norske forfatter. Der satt han da i ett år i fengsel. Papiret som ble smuglet ut av fengsel ble utgitt i 1975. Han hadde sett, så denne teksten veldig preget av krigen selvfølgelig, da nasjoner virkelig kom og går. Han hadde sett dette her. Guds menighet er jordens største under. Mens verdens skikkelse i hast forgår, er Kristus i all evighet den samme. Og fast hans rike på sin klippe står. Mens verdens rike stiger og de synker, går kirken mot fullkommenhetens vår. Bra skrevet av en bra mann. Og så er det altså motsatt av det jeg og deg tror. Altså, det er motsatt av deg og deg tror. Det vi kan se og ta på akkurat nå, det som vi tenker at dette er i alle fall sikkert, og dette er i alle fall fast, det er nøyaktig det som foregår. Det varer ikke. Vi vet jo. Vi vet jo at ting går opp og ned. Vi vet jo. Hva er det vi så i undersøkelsen? Folk er engstelige. Hvorfor det? De vet at dette er sant. Det er ikke sånn at det som er så sikkert og trygt som jeg kan ta på og telle og vege og måle og forholde meg til, som jeg opplever som veldig sånn, dette er trygt. Det er ikke trygt. Og du vet jo. Og derfor så er du jo engstelig. Det varer ikke. Deremot sier da Ronald Fangen at Guds rike varer, og vi går imot en fullkommen vår. Vi går ifra seier til seier. Det skal bli bedre. Og det vi ser, vi ser alt ut fra vårt jordiske perspektiv på en måte, og det er ustadig. Vi vet lite her nede. Og det, jo eldre han blir, jo mer trygg han ser det. Og Gud vet det, selvsagt, vet han det. Og han forteller det til oss og sier, mitt rike, det er det som skal bestå i all evighet. Du er en evighetsvandrer.
Det du tror at du kan stole på her nede, vil i hast forgå. Satan vet det også, og han livredd for at du skal få tak i det. Verden, det kan være verden, mener jeg altså, de ikke-kristne, verden, de le. Og det må de for så vidt bare få lov til å gjøre. Men Guds folk kan faktisk miste oversikten der i latteren som runger rundt bordet. Guds folk kan begynne å diskutere ditt og datt, hvis det et ord du ikke med på. Altså fjas, tull, miste fokus, miste oversikten. Det vi som vet hva som det største under. Det vi som vet hva som egentlig står fast i evig tid. Så vi kan diskutere opp og ned, men ofte så bommer vi. De du snakker med vil ikke bli fornøyde med dine gode svar, fordi spørsmålene tomme. Se deg rundt. Hva fortellingene til de som blir kristne? Seriøst. Hva slags vitnesbyrd kristne blader fulle av? Det at noen resonerte seg fram til Edens hage, liksom? Les en bok om det. Seriøst. Jeg anbefaler en bok nå, ganske ny, utgitt av Ove Eiche, som har vært journalist i Dagen i mange år, og forfatter av flere bøker før også. Jeg har i hvert fall lest minst en av den før. Her en bok. Jeg har med et bilde av boka, og på siden det en fyrstegeske. Det bare for å vise at boka ganske liten, og ganske overkommelig å lese. Og den heter «Da Gud grep inn». Det 18 personer som forteller sine vitnesbyrd om hvordan de møtte Gud. 18 nordmenn som forteller om hvordan de møtte Gud. Og bare så du ikke tror at jeg tuller med den fyrstegeske, at den egentlig veldig stor, så jeg har tatt bilder av den på siden av et egg. Så det faktisk en liten bok. Her oversikten da over de forskjellige temaene. Du ser det ganske forskjellige. En forteller om en konkurs som ble redning. Noen forteller om Holy Riders, MC-klubben som ga en ny mening med livet. Noen forteller om ble kristen på alfakurs. Den første begynner med et ateist som møtte Gud i flysetet. Ganske sånn spesiell historie. Veldig forskjellige historier. Men poenget her du som kristen, du kan si, jeg møtte noen. Og det viste seg at de noen jeg møtte, de hadde noe som jeg behøvde. De hadde på en måte svaret på spørsmål som jeg enda ikke hadde stilt. Sånn det ofte. Jeg tror at vi gjør feil mot vår neste hvis vi tenker at den dagen du kommer med et godt spørsmål, så skal jeg gi deg et godt svar. Jeg tror vi må tenke annerledes om det. Jeg tror jeg må tenke på at jeg vil gjerne være med på å gi deg de gode spørsmålene. På en måte. Og det så mange som stiller så store spørsmål, også i møte med Gud og hans folk, og som senere innser, det var små spørsmål, bittesmå spørsmål, like små som dere selv. I møte med Gud, så får vi store spørsmål. Da mener jeg store, positivt store, altså de kjempeviktige, svære det egentlig dreier seg om. Mye vitenskap i dag bruker sitt fagområde til å avføye Gud, som om Gud vi som i deres fagområde. Og vi stiller spørsmål av typen, hvor kommer Gud fra når tid er han født? Og sånn. For sånn tenker vi. Så små er vi. Vi er ikke noe annet å spørre Gud om en sånn spørsmål. Og mens vi da stiller spørsmål ved det skapte, så kunne vi stille spørsmål som var mye større, for eksempel, hvorfor finnes noe overhovedet? Det er et større spørsmål, ikke det? Hvorfor finnes noe i det hele tatt? Og hvorfor er det vi gjør det helt tatt begriplig for oss? Hvorfor finnes det fornuft? Hvorfor er jeg interessert i at ting skal være fornuftig? Hvor er logikk i for oss, og vi gjør det? De store spørsmålene, de uteblir. Og så nøyer vi oss med å svare på de små. Og derfor vil jeg si noe til mine kristne venner. Jeg vil kritisere noe. Og det jeg vil kritisere er når du, som kristen altså, legger opp til en sånn kunstig samtale med noen som ikke følger Jesus. Det er et ordtak, eller en sånn, det er ikke et bibelord for å si sånn, men det er et gammelt ordtak som jeg har lært hjemme, at som man roper i skogen får man svar. Er du ikke med på hva det betyr? Det er sånn, hvis du spør dumt, så svarer folk dumt, på en måte. Roper du til skogen, så hører du bare enten stillhet, eller en slags ekko av deg selv. That's it. Så som man roper i skogen får man svar. Og sånn tror jeg ofte kan bli også, hvis du som kristen, går med på kunstige samtaler,
som på en måte ikke til hjelp for noen helt tatt. Jeg skriver her altså, du går med på en falsk forestilling om at det kreves noe ekstraordinært av deg for å tro på Bibelen. Du går med på et slags skuespill der de du snakker med sier at de stiller en rekke krav til det de tror på, selv om du ikke alle vet at det ikke sant. Det aller, aller meste I løpet av en dag stiller vi ikke sånne krav til for å tro. For eksempel naturfag. Akkurat nå, altså akkurat nå, kan du lese om helt vanlige nordmenn som mener at det mer enn to kjønn. Eller at mor bør hete fødeperson, sier det ikke forbeholdt kvinne og føde. De som sier dette her, blir stort sett møtt med forståelse, og I veldig stor grad enighet. En og annen rikspolitiker tør å stille spørsmål ved om dette saklig innenfor å mene, om dette noe vi skal lære barn og unge, om dette noe vi skal rulle ut I familiepolitikken I Norge. Det jeg lærte I naturfagstimene på 80-tallet I dag oversett. Få argumenter, stort sett kun følelser. Litt sånn typen, få fram en person som det vanskelig, og la denne personen bestemme over alle oss andre, og over biologien. Dette klima I Norge nå. Det aller meste funker uten argumenter av typen, det strider mot ditt, og det strider mot datt. Og poenget mitt nå ikke å si at derfor skal vi bare gi blaffen på en måte, ikke bry oss. Nei, poenget mitt å si, ikke for meg til å tro at folk rundt sånn ekstremt opptatt av at ting må stemme veldig godt overens med biologi eller matematikk. Eller. Det ikke sant. Det ikke sånn det funker for noen. Og skru på hvilken kanal du vil, hvor tid på døgnet du vil, så har jeg fått svaret mitt bekreftet. Så det meste funker uten argument av typen, det strider mot ditt og det strider mot datt, men ikke Bibelen. Den blir møtt av snusfornuftige, liksom skeptikere, som gir et inntrykk av at de ikke kan tro på noe som ikke bevist eller liknende. Her vi kristne en jobb å gjøre, og det dette jeg kritiserer oss for. Altså hvis vi på en måte med på å lage et scenario at vi lever I et land der folk ekstremt godt utdannet, og ekstremt opptatt av å finne sannheten, og ting går opp I et regnestykke, og hvis ikke du det, så tror du ikke på det. Og det bare alt det de gjør preget av en veldig sånn rasjonal måte å leve på. Det ikke sant. Du vet det. Du heller ikke sånn. Vi lever ikke I en tid der folk nesten ikke tror på noe som helst. Ikke med? Vi lever ikke I en tid nå der folk nesten ikke tror på noe som helst. Vi lever I en tid der folk tror på nesten hva som helst. Og sånn sett da, så deler bibeltruende mennesker, kaller gjerne kristne, altså folk som tror på Bibelen, de deler denne bekymringen med mange bibelkritiske mennesker. Altså en god og gammel ateist da. Som enige og sier at nå tror folk nesten på hva som helst. Før trodde de på I hvert fall på en bok, og på en teologi, og de hadde en trosbekjennelse, og ting hang på greip. Nå tror folk på hva som helst. Og det helt riktig. Det ser ut til at vi må innskjøre noe. Når bibelsk tro ble drevet ut av samfunnet, for det blitt, så kom overtroen tilbake. Guds troen ble ikke erstattet av fornuften, fordi at de to var ikke uvenner. Vi trodde at Guds tro strider mot fornuft, så nå hiver vi ut Guds tro, så får vi fornuften tilbake. Men når vi hever Guds tro, så forsvant fornuften også. Det viste seg at de to hørte sammen. Og vi oppdager nå I denne stunden at fornuften vår behøvde Gud. Dette viktig. Historien gjenteger seg. Bibelen forteller oss at sånn det hele tiden. Og nå til slutt skal jeg bare lese litt fra salme 106. Det ganske lang salme. Jeg skal ikke lese hele tatt. Det vanvittig bra salme. Der salmisten minner, eller ja, du kan høre selv fortelle, men jo bedre du kjenner bibelhistorien, jo bedre blir denne salmen å forstå selvfølgelig. Der Bibelen minner om ting som skjedde før, historiske hendelser, og så på en måte setter han I en kontrast. Vi begynner sånn I salme 106, vers 7. Våre fedre I Egypt akta ikke på dine undergjerninger. Altså Guds undergjerninger. De husker ikke dine mange nådegjerninger, men var gjenstridige ved havet ved Røde Havet. Men han frelste dem for sitt navns skyld, for å gjøre kjent sin veldige kraft. Han truer Røde Havet så det blir tørt. Han lot dem gå gjennom dypene som I en ørken. Han frelste dem av hans hånd som hatet dem, og forløste dem fra fiendens makt.
Vannet dekket dere motstandere, ikke en av dem ble tilbake. Da trodde de på hans ord. De sang hans pris. Men snart glemte de hans gjerninger. De ventet ikke på hans råd, men ble grepet av ond lyst i ørkenen. De fristet Gud i ødemarken. Da ga han dem det de ba om, men sendte tærende sykdom over deres liv, og de ble misunnelige på Moses i leiren og på Aaron, Herrens hellige. Jorden åpnet seg og slukte Datan og skjulte Abirams rop. En ild satte deres flokk i brand. Flammen fortærte de ugudelige. De gjorde en kalv ved Horeb og tilba et støpt bilde, og de bytta sin ære bort mot bildet av en okse som heter gress. De glemte Gud, sin frelser, som hadde gjort store ting i Egypt, undergjerninger i Kams land, forferdelige ting ved Rødehavet. Sånn går Orhan. Sånn går historien. Sånn går det i Norge også. Kjære Jesus, vær her hos dere, hos ditt folk, og gi oss frimodige, gi oss trygge på hva vi tror på. Takk at det går an å stole på ordet ditt og stole på det som er skjedd. Takk at det går an å bli overbevist om ting. Så ber det Jesus om at vi må være det der største underet på jord. Jeg ønsker å være en del av det. At folk kan si at når jeg møtte han og når jeg møtte deg, så møtte jeg Gud. Amen.